Hei alle sammen, da skal jeg vise dere kittet dere, så vi har noe som prosjektet her i mars. Og her er det mye herlig snadder. Vi er litt vårinspirert, så vi har litt masse farger. Solnedgang, blomstre, himmel, ja. Dere skjønner, det er mye glitter og det er mye glem. Som dere skjønner, så får de mye forskjellige malinger i gangen her. Men det skal vi vise dere til slutt. Først skal vi vise dere en enkel 3-ramme som vi kan bruke. Så der så har vi også speil, så her kan vi bruke, skal vi bruke det mye mer enn selv bare den ramma. Den ramma her skal vi bruke som en mal og lage egne rammer. Det er ikke så dumt. Og i pakken her, det her er Ideology til måls. Så det her er det. Det er speil, rett og slett. Og der skal jeg vise dere, det er en det er ganske tjukt, og opp på speilet her, så er det den. Så sant? Den skal de ha til, da får de virkelig speileffekten. Og mens vi jobber, så er det greit å ha den på. Så folk tenker over det. Den skal av, og da har du skikkelig nydelig. Vi har også litt blomster. Det er Prima sin. Her er de ni små, søte blomstrene. Og vi har, for å prøve meg, litt swirls og litt bling-ling må vi ha. Det her er meg. Så har vi masse herlig pigmentink. Hvis de går inn på YouTube og søker, så finner de mye om sånn icing. Kjempeartig. Så gleder jeg meg virkelig til å teste ut. Så har vi maling fra DecoArt. Dette er vanlig akrylmaling. Tenker. Så har vi her Glamour Dust. Det er glittermaling. Du ser. Så har vi champagne. Hvis noen så at de brukte på forrige kit, så brukte jeg stikkelsen her. Der de trengte nesten likens farge. Og så har vi et medium. Dette er et pearlizing medium. Og når vi har blandet den med annen akrylmaling, så blir det som perlemorfargeskinn på den. Så det skal være det. Så da gleder jeg meg til at vi skal begynne å teste og leke oss. Så det er bare å gjøre oss klar. Snakkes! Ha det!